Flere til sykehus etter at det ble kastet røykbomber mot et politisk arrangement i Stockholm. Jeg ønsker velkommen til Kveldsnytt. Ingen er så langt pågrepet etter at maskerte personer kastet røykbomber inn på et politisk arrangement i Stockholm i kveld. Et angrep på demokratiet, sier partilederen i Venstrepartiet. Det var her maskerte personer tok seg inn og kastet røykbomber under et politisk arrangement i kveld. Vitner forteller at gjerningspersonene gikk løs på en mann i lokalet. Helt plutselig så bare smeller det til, og det er fem maskerede svartkledde menn kommer innfarende. Og det gikk så fort, jeg tror de var inne på 10-12 sekunder var det over. Men framförallt var de på og slog på en mann. Rundt 100 personer var samlet til møte i regi av Venstrepartiet og Miljøpartiet. Et angrep mot demokratiet, sier flere politikere nå i kveld. Det här är demokratins grundvalar, att vi ska kunna i ett fritt öppet samhälle kunna ha fredliga möten om alla människors lika värde. Och det är klart, då är det här ett hot mot det sätt vi lever på i det här landet. Nettavisen Expo, som var på arrangemanget för att hålla ett föredrag om antifascisme, hävdar det var nynazister som gick till angrepp. De har inte lagt fram bevis för påståendet. Flere sier de ikke vil la seg skremme fra å gå på politiske møter fremover. Tversom, jeg kommer å gå på alt nå som har med å motarbeide fascismens frammarsj. Nå hadde vi et møte som just handlet om fascismen og dess framvekst her i landet. Og da viser de seg til og med, og da kjenner man jo liksom at det her, så her kan det jo ikke få fortsette. Tre personer ble sendt på sykehus etter hendelsen. Ingen er så langt pågrepet. Jeg gav meg faktisk på en mann der, og jeg vil påstå at det var en ganske rejæl kille. Det var ingen smågrabber her.